Daring you to take a run again. Markedsføringsstudenten Anita fra Sande gleder seg veldig til å møte Christian igjen. Jeg kommer til å gi Christian en god klem, for det lengst til det hele. Drap av den 14 år gamle Atle Amundsen har nå blitt lagt ned, ettersom at vennen til han prøvde å få liv igjen etter drapet har politiet ingen spor å gå etter. Våre politimenn har gransket han nøye og har kun funnet fingeravtrykk til vennen hans. Dette sier politisjef Chuck Norris om saken. Ettersom vi ikke har noe spor å gå etter, blir denne etterlysningen lagt ned. Like har to spesiallagde kuler inni seg, så det ser ut til at det har vært et planlagt drap. Fagerten, politiet klarer ikke å få fingeren ut av nasen. Ja, hva skal du ha med Harium? Striken er knust. Hva har skjedd med han da? Kjettingen datt av. Hvordan klarte du det da? Kjettingen var som datt av, så. Jeg var ute og kjøpte. Okay, hva er det du må gjøre da? Hallo, lærer. Hallo. Det er sant. Ja, jo. Jeg gleder meg med tiden i dag. Nei. Ja, ja, velkommen! Tusen takk! Har dere hatt en god ferie? Nei! Ja! Er det noe med dere som kan denne likningen? Ingen? Ja, kom an Anders, jeg vet du har lyst. X er lik 752,2. Kom inn. Er du sen i? Ja, du, Trond her. Jeg heter Anders. Jeg 5,9 i snitt. Hva du? Jeg heter Trond. Jeg 6 i alle fager. Det var ryselig. Hvem du da? Ikke du noe med? Ja, du får bare sette deg her, Anders. Peter, hva synes du om den nye karen? Nei, nei, han er sånn verkelig ikke noen sånn oppbudsveis. Prøver å være så kul. Å ja. Han sa jo nesten ingenting når han spurte. Ja. Hei, yo! Nei, du ser så jesen ut. Ja.
er så grad trøtt og sprunget som jeg siste. F***, rundt altså. Hvorfor da? Nei. Har lenger. Men jeg filmer en flotte fuglene. Så filmer jeg en drapsmann. Jeg er helt på mobilen. Seriøst? Kan vi kjøre opptaket? Ja. Hva ser du?